12. juli 1985 kommer Emil Hegle Svensen til verden i Trondheim. Med to eldre brødre har han virkelig noe å strekke seg etter. Jeg var en veldig aktiv gutt. Både fotball, ski, jakt, fiske. Konkurranseinstinktet har vært ganske fremtredende helt siden jeg var liten gutt. Allerede fra 6-7 år så konkurrerte jeg, og det var det som var viktig med det jeg stilte opp i. Det var å prøve å vinne. Det er ikke rangering i skirennene når du er liten gutt, men når jeg kom hjem så rangerte jeg resultatlista likevel. Hotshotten. Som 13-åring tester Emil skiskytting for aller første gang. Han velger å satse for fullt. 16 år gammel flytter han til Lillehammer og begynner på Norges toppidrettsgymnas. Han gjør det strålende som junior og vinner 4 gull i VM. I sitt første seniorår får Emil være med til OL i Torino som læregutt. OL-debutanten setter seg høye mål. Jeg har lyst til å komme rundt i 10. Jeg var ikke nervøs fordi det var ingenting å tape. Emil kommer på 6. plass på fellesstarten. Og etter OL er han fast på landslaget de neste 12 sesongene. Da satte jeg meg som mål at jeg skal ikke bare være på landslaget, jeg skal bli best. I NM på 20 km året etter viser Emil at han har det som skal til, og slår sitt store forbilde Ole Einar Bjørndalen for aller første gang. Jeg husker bare det å gå i samme renn som Ole Einar var jo en utrolig opplevelse. Og når jeg har sett opp til noen i så mange år og få stå på samme startstrekk, kanskje er det største øyeblikkene i karrieren da. Starten på VM i Østersund i 2008 blir tøff for Emil. På standplass er det nervene som svikter. Ja, det var synd å se Emil sprekke, for det var en kjempesprekk. Jeg vet ikke, jeg synes det er ikke bra, så bommer jeg, så det er helt nøye å få luka bort det. Satt meg ned dagen etter det løpet der og tenkte at sånn her kan jo ikke fortsette. På 20 km, da var det en annen Emil som stod der. Da var usikkerheten borte. Tankene om pallen var borte, og fokuset var tilbake på meg selv og på det jeg skulle gjøre. Har du sett på maken? Skal han bli verdensmester? Jeg bare spør jeg dere. 22 år gammel er han. Oi, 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 oi. Det var fantastisk. Ja, det er ikke ganske å si. Det er helt utrolig. Bare ikke bli sjuk da, Emil, så er vi fornøyde. Nei. 3 dager etter er det fellesstart. Jeg visste jo i bakhodet at jeg lå bra an, men så bestemte jeg meg bare for at nå skal jeg bare være offensiv. Blir det 5 bom, så har jeg i hvert fall prøvd. Skjøtet ganske fort, og det funket jo bra. Og så utviklet jeg seg til slutt en duell på siste runden med meg og Leinar. Bruk alle kreftene du har i 2-3 tak rundt den ene svingen, for å se om du kan ha nok fartsøkning til å faktisk skli forbi. Har du sett på Emil? Det er helt utrolig! Han spuffer seg rett kongen, og Emil tar sin andre gullmedalje! Det er så artig at jeg kan ikke få sagt det, helt utrolig. World Champion Master, Emil Hegle! For en bra dag. Året etter bekrefter Emil sin posisjon i verdenstoppen i skiskytting, og når OL i Vancouver i 2010 nærmer seg, er han en av favorittene. OL starter med sølv på sprinten, men han får seg en skikkelig nedtur på jaktstarten. Gikk jeg kanskje litt høyt ut i forkant av jaktstarten her, og sa at jeg skulle ta gull på jaktstarten. Det gikk jo ikke veien. Jeg måtte gjøre noen dumme valg, og så skjerpa meg igjen til normalen. På normaldistansen klaffer det endelig. Med 1 bom kjemper Emil seg i mål 9,5 sekund før Ole Einar Bjørndalen og hviterusser Sergej Novikov som må dele sølvet. Emil Hegle Svensen. Ble litt sånn varemerke. At jeg kom sterkt tilbake når jeg hadde trynet litt. Og varemerket leverer alltid i mesterskap. I VM i Kanti-Mansinsk i 2011 tar Emil sølv på jaktstarten og gull både i stafett og fellestart. To gull på dager! I VM i 2012 i Ruhpolding i Tyskland er gullgutten fortsatt i sige og sikrer seieren både i mikstafett og herrestafett. Emil tar også sølvet i sprinten bak rivalen Martin Fourcade fra Frankrike. Emil er nå inne i sin beste periode som skiskytter og vinner nærmest på bestilling. Det kan være mer nok, men i det, Emil Hegle Svensen!
I VM i 2013 virker han ustoppelig. Han tar gull i sprint. Der er Emil i gang med ankeretappen. Mikstafett. Det går jo veien. Og stafett. Nå tar Norge sitt 7. gull. Vi er verdens beste skiskyttenasjon. Det er lørdag. Kos dere alle sammen hjemme i Norge. Det var bare sånn bølge der alt klaffa. Plutselig så klaffa alt da. I jaktstarten får han igjen muligheten til å utfordre Martin Fourcade. Franskmannen leder inn mot mål, men på oppløpet henter Emil fram nye krefter. Emil Engelsen hiver seg fram og blir verdens beste på jaktstart. I den mest episke avslutningen jeg har vært med på. Emil Engelsen er først. Og det skal ikke bli siste gangen de to rivalene kjemper om gullet. I OL i Sochi i 2014 er det duket for et nervepirrende sluttoppgjør. Et sånt drømmeoppgjør, der du møter din argeste konkurrent og får lov til å gå på siste runden med han og vite at du har gode kort på hånda. Det er en god følelse. Jeg lå bak han, så legger han seg bare ut til siden og rett før oppløpet. Så da går jeg forbi, og da er jo egentlig det jeg har gjort, fordi inn på oppløpet så er jeg jo sterkere. Strekke hendene være 10 meter for mål, og mange trodde at det var dumt. Det må målfoto til for å utrope vinneren. Emil er 33 tusendeler foran Fourcade. Ja, når jeg ser det i etterkant, så skjønner jeg at folk kanskje fikk kaffen i halsen, liksom. Men jeg mener faktisk selv at jeg hadde kontroll. I herrestafetten er Norge en soleklar favoritt til å vinne gullet. Med Emil i kanonform er han selvskreven som ankermann. Til siste skyting kommer det 4 dag. Alt avhenger nå av han. Drar på meg Mangbom, ender til å slutte strafferunden, som eneste av de 4, taper ikke bare gullet, men medaljen også på den siste skytingen. Og så ja, husker jeg bare at det var helt svart oppe i hodet, liksom, at det var ja, utrolig kjipt da. Karrierens vondeste øyeblikk. Det er jævlig, det er det. Så, føler skyld og overfor lagkameratene og... Det er ikke artig å være ankermann når jeg ikke får det til. Det er det var største nedturen, desidert. På en måte individuelt så hadde det vært greit, men det var stafett og vi var favoritt. Jeg husker jeg kom tilbake på hotellrommet og legger meg bare ned i senga og tar ut av meg noen klær og ligger bare der mange, mange timer. Når jeg ser tilbake på det, så var det på en måte litt starten på slutten for min del. Emil har begynt å tvile på egne evner, men satser likevel alt for å avslutte på topp i sitt siste OL i Pyeongchang i 2018. Emil Hegle Svendsen fikk sjansen til å kjempe om bronsen på siste skyting, og den mislykte han ikke. Står igjen som noe som jeg er veldig stolt av. For det kunne jeg fort ha endt som nummer 15, hvis jeg bare hadde ja, gitt opp sånn som jeg egentlig hadde lyst til. Og her feils det lykketår. Mamma og pappa har selvfølgelig betydd alt for meg. De har vært gode foreldre for meg, som jeg håper å være for min egen sønn. Men jeg passer på den da, så jeg ikke begynner å grine her. Jeg ønsker jo å gjøre litt det samme som de gjør, og introdusere ham for mange forskjellige ting. Det var ikke noen sånn gærne idrettsforeldre, men de la til rette. De sier jo selv at det artigste tida var jo når vi var små og kjørte rundt på skirenn i Trøndelag. Da er det bare god stemning og hyggelig. Mens VM og OL, det er mamma i hvert fall. Hun var så skummelt at hun turte ofte ikke å se på engang. Emil Hegle Svendsen kan se tilbake på en enestående karriere. Han har vunnet 4 OL-gull og 12 VM-gull, og har utrolige 24 VM- og OL-medaljer. Han har også vunnet verdenscupen sammenlagt og vært topp 3 6 sesonger på rad. Emil Hegle Svendsen ble tildelt Holmenkollmedaljen i 2012. Og under idrettsgallaen i 2013 ble han kåret til årets mannlige utøver.